Ja, da vi klar til den store trekningen for bonuspremien for de som melder seg på tidlig på STD Live. Vi har fått hjelp her av Helena, som skal da trekke ut fra hatten her. De to heldige vinnere som får gratis coaching-team med Gry. Du klar, Helena? Ok, nå det bare for ordens skyld. Alle lappene på alle som melder seg på ligger oppe i lappen her nå. Ligger oppe her og... i hatten, ikke lappen. Ok, lappene ligger oppe i hatten. Så nå dette her gjøres veldig profesjonelt, så ikke jukser i noe. Helena skal nå trekke ut med blind bind for øynene. Du klar? Ok, første går nå. Bare én. Ok, første vinneren er... Margo. Margo! Yeah! Good job! Ok, og nå kommer neste trekning. Vinner nummer to. Rør ordentlig denne, vet du. Ok, der har den. Annabelle! Yeah! Gratulerer, Margot og Annabelle!